etter Tage Ørmerkorn og kommer fra kirken der. 3 mil lenger nord her da. Og denne heisen ned etter Gjæresøfaks og en mer som heter Finmi, som etter Modin og Ligna Fina. Og vi driver og kjører da, vet du, og står i, og det er snill og trivelig egentlig å drive med. Da vi kommer midt i trinn 2 på skalaen av Skunjar. Så vi kjører 2000 meter nå da. Og dere fikk stemt i før dere slapp av havn, eller? Ja, det gjorde vi. Og gått på havn i 2-3 måneder? Ja. Og vært grei hele veien? Ja, det var snill. Det var det. Det ble noe fantere enda da, men. Nei. Det var grei å få spent i første gang i år, og ja, det var veldig snill. Transporten til og fra. Ja, det går bra det. Vi hører det dyngre litt og greve litt, men det får vi se om vi får ta det da. Så åpenvispen er der da, skjønner jeg? Ja, ja det gjør det. Og da skal dere følge Trøndestrappas Gunnar fremover? Ja, vi følger den. Ja. Da får jeg ønske deg lykke til. Jo, takk for det. Da står vi her med hesten som heter Sigmund, er til dotterutendig og stjernesire, og det Sigmund Eng fra Brumunddal. Det du som eier, Sigmund. Hvordan har opplegget vært så langt, og hvordan har det gått? Jo, sist vi var her, da var det første gangen vi hadde den i tømmekjørten. Da. Så vi har tømmekjørten en del etter det, frem til det vi satt lappen på sommerbeite. Og det er trivelsen veldig bra. Ja. Vi hadde fri hele sommer, så vi gjorde ingenting med den i sommer. Nei. Og etter det så kjørte vi inn til Starum til Lisa da. Så hun går på travtrenerskolen der. Så hun som har kjørt den inn og trener nå da. Ja, Lisa Jonsen er det det heter. Ja. Ja, du går på travtrenerskolen og har hatt hesten. Hvordan har den vært å drive med? Veldig fint. Fornuftig og fint. Jeg har jo tømmekjørt et par ganger og så det greit. Så satt vi gjennom den. Det ble litt spredt, men ikke mye. Så jeg begynte vi å kjøre. Nå er jeg kommentert 3000 meter på mandag. Ja. Så vi følger jo sitt tilstart. Og det skal dere følge nå utover vinteren? Ja. Så da er håpningen er fortsatt bra? Ja. Ja. Da får jeg ønske dere lykke til med hesten. Takk, takk. Da har vi kommet til hest nummer 11, det Highlands Adventure. Den etter Cromwell og Highland Comet, og det Eilert Dele som vi har referans her. Også eier du den sammen med Odd Helge Stenødegården. Eilert, hva kan du si om hesten din? Dere kjørte jo i banen her nå, det gikk jo så fint da. Og har det vært like grei hele veien? Jo, det har vært rettært, ja. Det har det vært. Men noen lykker. Skal det være, sier jeg? Ja, ja. Ja. Men stort sett så har det gått veldig bra. Ja, kjempebra. Ja. Med innkjøringen av transporten hit, og det har ikke vært noen problemer? Nei, ingenting. Nei. Har du eget opplegg du skal kjøre utover vinteren, eller? Nei, jeg prøver å følge det hans Gunnar. Ja. Bygge på utover vinteren? Ja. Ja, da får jeg bare ønske deg lykke til. Jo, takk. Da har vi kommet til hest nummer 13, Arcadia. Det etter Bunker Hall og Angry Elle, og det Anette Isaksen fra Garvik. Anette, du var her i vår. Da var jeg ikke så rolig, for å si det mildt. Da var jeg litt opp i skyene. Hva har du gjort når hesten har blitt så snill da? Nei, tempta da. Nei da, hun har blitt voksen i løpet av sommeren, så hun var litt barnslig her i våres, men det... Gjorde fra seg da, og så er det over nå. Ja. Ja, det har vært bedre enn det har vært motsatt. Ja, ja, ja. Og opplegget, du har vært fint å stemme igjen når det først har roet seg. Ja da, det har vært helt grei hele etter sommeren, så ikke noe tull i hele tatt. Du kjørte jo banen her nå, det gikk jo veldig fint da. Ja da. Ikke noe tøys. Nei. Planene fremover nå? Vi må bare kjøre. Flest mulig turer i løpet av vinteren. Ja, så følger du opplegget, Gunnar, eller har du eget opplegg? Nei, det blir jo litt selvfølgelig, men det må jo tilpasse litt til de forholdene man har da. Ja. Den bygger på pent utover vinteren. Det er mye bratte bakker hos meg, ja. Så jeg må ja, se den litt. Men du får bygge på, og så får du lagt mye grunnarbe i vinter, regner med hva du tenker. Ja. Ja. Da får jeg ønske deg lykke til. Takk og takk. Da har vi kommet til hest nummer 7, det Jailhouse Banker, men er etter Banker Hall og Twisty. Det Robert Våle fra Bråre. Robert, hva kan du si om hesten din? Har du fått... Lille og god hest, og... Vi håper å vinne flere treårspokaler, men... Det som er første målet nå? Det er første målet. Ja, men har du fått lagt mye arbeid på den i sommer, eller? Nei, det har ikke vært så mye som det skulle ha vært. Jeg har vært litt skade, men han er snill. Du kjørte med nå i banen her, det gikk jo veldig fint det da. Ja da. Ja. Han er fornuftig hesten, er det ikke det? Ja. Nå, fremover nå, skal du begynne å trene litt mer utover?
Det blir mer trening nå utover, så vi har den klar til. Vinterløpet til neste år? Vinterløpet til neste år, ja. Ja. Vinteren går vi i møte nå, med glede. Ja. Da får jeg ønske deg lykke til. Takk. Hva du skal spørre om meg? Hva skal du gjøre nå? Da står jeg med hest nummer 16, det Spikvåg. Han et spikøy. Spikøy, da lykke Lisa. Jeg Linda Rangård fra Elverum. Mm. Linda, du har en flott hest. Hva kan du si mer om hesten din? Nei, han egentlig en veldig ukomplisert grei hest. Det har egentlig ikke vært noe tull. Så var litt gira når han kom her i dag da? Han ble litt hingstete når han kom hit. Så, men... Det noe av vitsen at vi her da, som skal komme i trafikken. Mm. Men kjøringen har gått bra med temmingen. Alt har gått fint. Egentlig ikke vært noe problemer. Noe tull i det hele tatt. Nei. Han vil fremover også. Ja. Veldig fremover, han var gira. Ja, ja. Det roer han seg. Ja. På bil og kjøringen hit da, det greit. Helt rett. Ikke rett på. Er det det? Ja. Men hva tenker du fremover nå? Nei, vi må bare fortsette å trene da. Ja. Vi prøver å trene etter det Gjerstad sitt opplegg, sånn cirka, sånn som forholdet tillater det. Ja. Så vi bare fortsetter med grunntreningen fremover da. Ja, da får vi bare ønske deg lykke til fremover. Takk. Da har vi Grinedragen, og det en hingst etter Lomeelden og Mai Betsy. Det Marie og Trond Grinner fra Håkåsen. Marie, kan du begynne med deg da? Temminga og sånn i vår og frem til nå, hvordan har det fungert? Det har gått greit. Vi har brukt mye tid på tommekjøringa. Det tok oss ganske god tid på innkjøringen også før vi... Kjørte inn før du slapp noe på beite? Nei, vi startet, hva var det? August? September? September, tenker jeg, startet. Ja. Nå gikk den veldig fint i banen her da. Så vi har vel trent en måneds tid før vi startet her. Ja, og det har gått bra det. Ja, det tok det litt greit. Så første turen alene så rei jeg på Morat, så kjørte han etter noen gang. Ja. Trond, hva er opplegget fremover nå? Ja, nå må vi trave 2 ganger 1000 meter. 10-12 treninger før vi kanskje prøver å øke et nytt trinn. Og... Skal følge opplegget av skundene her fremover, tenkte dere? Ja, det det vi prøver på da. Ja, ja. Men vi har måler ikke noe puls og slik til vi gjort, men vi følger det som skriver da, distansen og sånn. Jogge, det som skal til nå da, for å styrke ledd og kroppen på hesten. Må jo si hesten din er snill da, når du har spentet til her i sted, så vogna datt ned over den, og det gikk bra. Ja. Så da, og ikke var den bakredd etterpå, så var det jo kjempekald og rolig da. Ja, det var bra da. Ja, derfor ønsker du lykke til videre. Jo, takk. Da står vi her med hest nummer 6, da. Det en toåring, den heter Mai Eldina, etter Lomeelden og Spanglenda. Det Anne Britt Johansen fra Romedal som har hesten. Du har med deg datteren din, Selina. Spør deg først da, Selina. Er Eldina snill hest? Er det snill? Ser veldig snill ut da. Ja. Er det med og pusser og steller da? Litt? Ja, ikke så lett. Ja, hvem er det som trener av dere? Vi alle deler litt på treningen. Kan jeg spørre deg da, Anne Britte, hvordan har opplegget, hvordan har det gått vært siden dere siste var på samling? Har dere fått trent bra? Ja da. Mønnsynsløpet har gått fint, har vi sett. Det har gått veldig fint. Nå er det ikke jeg som trener, det er han som står der. Ja, vi tar Tormann etterpå da. Jeg får ikke så veldig mye peiling på det, men... Som eier så er du fornøyd? Ja da. Hesten er grei å ha. Jeg er veldig snill. Ja. Da får vi høre med treneren da, da kan du presentere deg. Ronny Larsen Sjølbæk heter jeg. Ja, det du som trener hesten, og det har gått veldig bra da, når du har greid mønnsynsløpet på en fin måte da. Ja, jeg kom litt trått i gang på grunn av å stoppe i trening, så stod på den bjørn oppe i Elverum frem til vi tok mønnsynsløpet. Så fikk et miljøskifte, så ble det bedre. Så jeg har gått begge i mønnsynsløpet, og nå fikk jeg en måned på beite, og så er vi i gang med ordentlig grunntrening. Ja. Og da skal du trene på utover og prøve å komme til start på nyåret? Ja, prøve på det. Ja, det har vært grei å trene og treningsvillig og fint. Ja, nå stopper det ikke lenger. Nå har jeg problem med å få til å gå, for nå skal jeg bare flygge og fort helst. Ja, ja. Så, jeg er jo snill, sånn
stort sett, så det går jo fint. Gjør det. Ja, da får jeg bare ønske dere lykke til fremover. Ja, takk. Da har vi kommet til hest nummer 12. Det er toåring Kvikkblessa. Dette er Nomekongen og tema. Det er Stein Isak Borstad fra Roverud. Stein, du har greid mønsenkleppa, er det ikke så? Jo, det gikk bra det. Ja. Selv om... Nei, ja, det er... Det gikk greit å oppførte seg og var litt bakredd og sånn da, men det er noe de lærer etter hvert da. Treningen har gått bra i sommer da. Ja, hun hadde på havnen i 2 måneder. Hun var litt sliten i vår, så da slapp jeg ut. Så da var hun egentlig var litt tung da jeg tok henne inn, men det gikk 3 uker så var det... Samme nivå som før du fikk henne? Ja, da var hun liksom bedre enn der jeg ga meg på våren da. Så har du godt av å gå ut litt? Ja, det tror jeg de har. Det er ikke... Fremover nå, tenker du da? Nei, jeg har kjørt litt fart nå da. Mm. Så får vi se. Det, nå blir jo hardt og dårlig forhold slikt, så da må du egentlig bare ta mengde igjen. Da. Ja. Så... Håper på en ordentlig snøvinter, så får du kjørt litt på en fin snøføre. Ja, det får bli det. Det blir... Jeg må ut og trene i hvert fall. Ja, det høres bra ut. Da får jeg ønske deg lykke til. Ja.